Ja. Nu må jeg vel si at jeg ikke lenger tror så fælt på illusjoner om kjæresten min. Men jeg ønsker allikevel, om dette skulle være det siste hun hører fra meg, så ønsker jeg at vi skal sitte igjen med et godt minne. Og om dere kunne ha spilt noe rock, tror jeg, som hun liker. Og kanskje helst noe fra litt sørlige land, for hun er brun og fin.